Hey, Miss Cammy. Vi har samme der, altså. Har du samme der, eller? Hva er det vi skulle leke i dag, da? I dag har vært på en lille opplegg der... I dag har vært på en lille opplegg der... I dag har vært på en chat-rullett, men bare at det skjer på... SMS-meldinger. Ikke SMS, Facebook-meldinger. Facebook-SMS, hva som helst. SMS. Dere vet ikke hva det er. Kleine meldinger, for å si det sånn. Her, folkens, da starter vi hele opplegget. Og next week er Ada. Og så går jeg med titta! Er det morsomt? Ja, jeg gjør det. Sånn! Prikk! Prikk! Hvordan går det med lille Adam? Shit! Det er deg. Sist du ble venn med på Facebook. Hvem var det? Check. Så han er ikke sammen. Bare sjekk, bare trekk hva du skal gjøre med den personen. Ja, det er det. Hva lød? Nudes for nudes. Nå er det på så kleine greier. Hvem er det? Hvem var det? Nei, da blinker emoji med tunga ut. Takk for sist, hjertet kjempeanlig fra sist. Takk for det? Hva har du gjort det? Jeg har kjæreste. Skriv, har du hørt om polygami? Har du hørt om hva? Mikael. Tusen takk for at dere så på. Abonner, lik, eller pakka. Hele pakka. Vi snakkes. Ha det bra.